Når jeg planlegger skogsdrift, så ser jeg ofte på stammeformen på treet for å finne ut hva for noen kvaliteter vi skal ta ut. Denne var jo ganske rett og fin da. Et tre det blir delt inn i flere sortimenter. For å utnytte hele stokken så blir jo tømmeret sortert. Det beste går til sagtømmer, og det som er mindre verdifullt, det går til massevirke. Og så har vi det dårligste er jo biovirke. Vi i Mjøsen Skog er veldig opptatt av at tømmeret blir sortert riktig, slik at skogeren får høyest mulig verdi for tømmeret. Det som kjennetegner en sagtømmerstokk da, det er for det første så er den råtefri, og så er den lang og den er rett og fin. Det gjør at det kan sendes gjennom en sag. Nå står vi ved energigranlunda. Dette her er, det er mye råte her. Her er det til og med høleråte. Så dette her høler ut på noen slags måte krav til sagtømmer. Men da blir det sortert ut i 3 meters lengde, den energigranen her. Og dette blir jo papp og kartong. Ser du den kvisten der? Her har vi et tre som har en gankvist på ca. 3 meter. Den går i det svenske reglementet, men den godtas ikke i norsk sagtømmer. Derfor tar vi ut svensk sagtømmer her, for å få til mer sagtømmer på drifta, og mer penger åt skogeier. At vi har mange sortiment da, å spille på, gjør at vi klarer å skape høy verdi for skogeier, slik at han sitter med mest mulig penger etter en tømmerdrift. Ja, vi tar jo vare på alt. Vi legger jo ikke at noe tømmer i skogen.